Under en strålende sommersol var det ingenting å si på hverken fotballglede eller innsats i når Hødd United inviterte til lørdagsturnering. Dette har vært en kjekk dag for oss alle, tror jeg. Det virker som at det har vært balanserte kamper, jevne resultat og jevne lag som har spilt mot hverandre. Som gjør at jeg tror de fleste reiser hjem igjen med en følelse av å ha vunnet, selv om det ble både uavgjort og tap. De har fått lov å vise seg fram, rett og slett. Ja. Sykkylven Dream Team, dere vant finalen? Ja, det gjorde vi. Det var en hard match. Det så ut som det skulle bli uavgjort lenge, men fikk noen kjappe på slutten, så vi tok seieren og det var suksess. Ja. Hvordan har dere hatt det her i dag? Ja, vi har hatt det veldig kjekt. Det er veldig kjekt å være med på sånne turneringer, vet du, for det er ikke mange sjanser vi får på samtidig. Så det er lenge siden sist, så det var ekstra hyggelig. Mm. Og så er det så fint vær, og gleder oss til banketten. Ja. Hvor viktig er sånne turneringer? Veldig viktig. Det er veldig godt for samhold med andre på laget og andre lag med. Så. Blir kjent med nye folk, og veldig mange hyggelige folk. Alle blir og smiler. Å dømme disse her guttene og jentene her er nok det kjekkeste du kan være med på. Det er sånn en glede. Innsats. Likegyldig for deg om de skårer eller andre lager skårer. De jubler jo like mye. Og det er jo sånn det skal være. Så dette her, nei. Dette her er turneringen som jeg virkelig liker å være med på. Hva synes du er artig? Kjempemoro. Veldig, veldig moro. Er fotball ram og alvor her? Ja, her er det ram og alvor. Her er det bare å blod svette. Og tåre? Selvfølgelig er tåre. Hva er stjernelaget fra Kristiansund? Vi er et lag med mange forskjellige spillere i alle aldre som holder på både med boccia og med fotball. Og vi er så heldige å få bli med her på fotballturnering. Det som de gjør her og nå, det gir umiddelbar respons. Og de får tilbakemelding fra hele laget, fra publikum og fra oss trenere som gjør godt for selvfølelse til hver enkelt. Har det blitt mange mål i dag? Ja, det har blitt en del. Jeg klarer ikke å telle, for jeg glemte. 19-18 i første kampen, og 11-10 i andre kampen, og 11-8 i siste kamp, finalen. God hukommelse, du. Det er noe kan sikkert diskuteres. Det var kjekt. Så det var artig. Jeg synes det er bra opplevelse å være her. Veldig artig. Er du et høydepunkt? Fikk du skåret et mål? Ja, skåret 6 mål. 6 mål, ja. Og du da? Er du... Jeg skåret for mange mål. Skåret for mange mål? Ja. Har ikke tegnet. Jeg skåret 2 mål. Skåret 2 mål? Ja. Og så er jeg gøy for åkken, men vi er til helgen med å være her. Vi kan gå vant. Og skåret ut på her, og spørre ut på her. Vi skal være bare ikke ha henne. Det er opplevelse. Flott opplevelse. Ja, og det er det vår her også. Ja, og var en fin kamp, ja. Det skal være mor igjen, ja. Det er godt representert med lag fra rundt omkring i regionen og så videre. Ja, det er det. Vi har et bra grunnlag for fotball for denne gruppen. Men det kunne ha vært mange flere. Det er et stort potensial som bare ligger og venter på at noen ildsjeler kan ta fatt og starte opp flere lag. Her er plass til veldig mange flere i vår gruppe.